altså, som 14-åring så er man jo så moden. Man kan alt. Man vet absolutt alt. Man har levd, altså. Man har levd i 14 år, mine damer og herrer. Ikke sant? Du begynner å få hofter, du får bryster, du utvikler deg som kvinne. Det er bare en liten hake ved det hele. Denne. Hjernen har ikke begynt å fungere enda. Et bevis på dette er denne. Pusurdagboken. Jeg har skrevet om det. Derfor jeg fikk nemlig lov å være, første gang jeg fikk lov å være alene hjemme. Og det var jo superstas, jeg skulle få lov til å ha fire veninner på besøk. Jeg siterer fra boken. I går hadde jeg ting fete festen. Mykje fyll og grøl var det, ja. Det var Rune, Gunni, Tommy, Jens, Jimmy, Thomas S, Robert S, Anders T, Øystein, Håvard, Raimond, Andrea, Monika S, Marianne S, Hanne, Kristin, Maja, Kjersti, Rune, H, Linn og Line, Maria, Maria, Hole, Tonja, Andreas, Lars H, Anders Høge. Og så er jeg ikke vet hva heter som hadde med seg fem stykker. Så jeg skrev litt sånn beskjedent under, jeg skulle egentlig bare ha inn fyra. Jeg tror ikke jeg får ha fest på en stund.